se litt på hva de andre type oppvarmingsøvelser som vi gjør er godt for. Vi trener veldig mye med hoftene våre i jiu-jitsu. Ekstremt viktig både for top game og ikke minst på bunn. Det å kunne bruke sin egen hofte, og også det å manipulere motstanderen for sine hofter, tyngdepunkt og slike ting. Vi gjør et par sånne basic oppvarmingsøvelser som vi gjør veldig mye, og det kan se litt rart ut til å begynne med, så skal vi forklare litt hva det er godt for. Vi har en helt vanlig reka, som vi kaller det, eller skyping, som er en av de mest brukte oppvarmingsøvelsene i brasiliansk jiu-jitsu. Starter bare på bakken, passer på å få beina godt inntil rumpa, legger meg over til ene siden, strekker det ene beinet, så prøver jeg å legge vekten min løfte vekten min på det beinet her, og så bruker jeg skulderen min også som et motpunkt her. Prøver jeg å løfte hoftene mine opp, slik at hoftene mine blir bevegelige. Herfra kan jeg få de både forover og bakover, men nå skal vi først se på det å få de bakover her. Videre så har vi også da forover, og kan gjøre egentlig akkurat det samme, bare forover. Starter vi på siden, starter vi i utgangsposisjonen som da er der vi avsluttet i reka, fremover her. Bruker det nederste beinet vårt primært til å forankre i bakken, prøver å bruke tærne i bakken, og ikke bare toppen av foten på denne måten. Veldig viktig at vi alltid prøver å få tærne våre i bakken, for der har vi mye mer styrke. Herfra så kan jeg simulere at jeg drar meg i et eller annet her, og får hofta mi fremover. Fra samme posisjon kan jeg også komme tilbake igjen. Så her kan du også ligge forover og bakover. Vi har litt forskjellige varianser av disse øvelsene, og den ene er bare sånn som jeg gjør nå, plante hofta fram, eller vi kan gjøre en variasjon hvor vi flytter oss mer dynamisk etter og spinner rundt i andre siden med en gang. På denne måten. En annen øvelse vi bruker veldig mye under oppvarming er en såkalt arm drag øvelse. Så kan vi starte her, sittende. Dette her er en posisjon som vi bruker veldig mye, hvor vi har en slags frame på denne siden. Jiu-jitsu handler ikke bare om holdegrep og bryting, men også det å kunne forsvare seg mot noen som kan slå og sparke. Dette her er en posisjon vi bruker mye på bakken for å kunne forsvare oss mot slag og spark også. Og her har jeg en posisjon som egentlig er ganske mobil og bevegelig. Her kan jeg bevege meg både effektivt bakover og forover. Jeg kan også bevege meg fra side til side på denne måten, og hele tiden ha noe som forsvarer. Fra denne posisjonen kan jeg også kjempe raskt og enkelt reise meg opp. Så er jeg stående. Og det er ekstremt viktig å kunne det. Noe av det første vi trener på jiu-jitsu er å komme oss vekk fra verst tenkelig posisjon og komme oss opp i en stående posisjon. I en reell situasjon hvor jeg må forsvare meg, altså ikke under trening, men ute i det virkelige liv, så er det veldig viktig at man kan komme seg opp fra bakken, for det er et veldig farlig sted å være, og bort fra situasjonen. Så det er ekstremt viktig, disse øvelsene hvor vi klarer å forsvare oss på bakken, og effektivt og kjapt klarer å reise oss opp og komme oss vekk fra situasjonen. Fra den samme posisjonen her så trener vi mye på det som vi kaller for arm drag. Og når vi varmer opp så kan det også se litt rart ut, hvor vi bare sitter her, simulerer at vi griper i et eller annet. Og så flytter vi oss fremover på denne måten. Vi har også en litt mer eksplosiv variant, hvor vi
prøver å snu oss rundt på hofta og kommer oss fremover i en og samme bevegelse. Ok, så skal vi se litt på hva denne arm drag bevegelsen kan brukes til. Dette er en veldig vanlig posisjon hvor jeg har en såkalt butterfly guard. Det trenger ikke nødvendigvis å se sånn ut. Det kan være at vi sitter fra hverandre på denne måten, og at Stian her er på vei inn imot meg. Så det trenger ikke nødvendigvis å se akkurat sånn ut. Men her kan jeg ta tak i armen til Stian og dra han inn mot meg, snu meg rundt og effektivt ta ryggen hans. Vi kan bruke armen som grep, derfor kaller vi det for en arm drag. Det er litt viktig at vi får armen hans på utsiden av kroppen vår. Men det går også an å bruke lapellen her. Det kan også brukes til å dra han mot meg, dytte han fra meg, som også kan være litt viktig hvis jeg ikke ønsker å komme inn mot han. Hvis jeg heller har lyst til å reise meg opp og komme meg vekk. Men det kan også brukes til å ta ryggen. Viktig at jeg får beinet mitt på utsiden hvis jeg sitter i en butterfly-posisjon. Så er det viktig at jeg får beinet mitt på utsiden først. Ellers så blir jeg sittende fast her. Beinet mitt. Ok, så vi snakket om at det er veldig viktig å kunne komme seg opp fra bakken. Og den teknikken vi først lærer oss da er det som vi kaller for teknikk og stand-up. Og det er slik jeg viste i stad fra denne posisjonen her, hvor vi kan flytte oss og er mobile både forover og bakover og kan rulle og snu oss ganske kjapt og effektivt. Og herfra så vil vi kunne reise oss opp veldig raskt. Viktig at vi holder garden vår. Vi pleier primært å kalle garden vår i beina våre, men vi har også en gard hvis vi har en motstander som kan slå eller sparke oss. Og da er det å lage et skjold her, først og fremst, med underarmen, skinnleggen, og som gjør at vi kan forsvare slag og spark som kommer gjennom her. Når vi reiser oss opp, så planter vi godt beinet i bakken. Litt det samme som vi gjør når vi gjør en reke. Akkurat samme beinet egentlig. Og når jeg gjør en reke her. Og nesten samme posisjonen, bare jeg er sittende. Herfra så gjør vi egentlig mye av den samme bevegelsen som vi gjør i en reke også, med hoftene våre, bare at vi skal prøve å reise opp i stedet for. Så jeg legger vekten inn på armen, på beina her, og så løfter jeg hoften min så at den er mobil. Herfra flytter jeg hoften min bakover og får beinet mitt opp. Herfra kan jeg reise meg opp. Viktig at jeg har garden min mot motstanderen hele tiden, og at jeg har øynene opp, og ikke ser for mye ned i bakken, slik at jeg kan se hva han gjør for noe hele tiden. Så fort jeg kommer opp, så vil jeg trekke meg bakover, slik at jeg kommer vekk fra den angripende. Ok, som en mellomsteg til å reise seg helt opp, til å begynne med så kan det være litt vanskelig, og det er ikke sikkert alltid at man klarer å reise opp med en gang heller. Så som et mellomsteg så kan man først komme seg opp på knærne, fra den posisjonen opp her, og herfra hvordan å komme seg videre opp på beina. Jeg er fortsatt veldig mobil i den posisjonen her, øynene fremover og hele tiden guard, så at jeg kan forsvare meg mot det som eventuelt kommer av slag og spark. Herfra er det ganske kjapt å enten reise seg rett opp. Fortsattvis vil vi prøve å alltid bevege oss vekk fra motstanderen vår. Nå tenker vi oss en situasjon hvor Stian her er en angriper som både kan slå og sparke meg. Så her er det ekstremt viktig at jeg vurderer for det første range eller avstand. Jeg må kunne vurdere om han kan slå og sparke meg, for det avgjør litt i hvilken posisjon jeg velger
å sitte i eller ligge i. For eksempel, hvis Stian begynner å komme litt for nærme meg her nå, og enda litt nærmere kanskje, så ikke dette her tiden for å reise seg opp. Hvis jeg prøver å reise meg opp her nå, så vil Stian kaste seg over meg, eller slett slå og kunne sparke, bruke knær og alt han har egentlig. Så timing og avstand er ekstremt viktig for å bedømme hvor og når jeg kan reise meg opp. Hvis han er såpass nærme, sånn som han var her nå, så vil jeg heller legge meg tilbake, bruke beinene mine i hoftene hans, på knærne hans. Jeg kan bruke de til å sparke han i ansiktet, og generelt bruke de til å forsvare meg med. Hvis han kommer langt nok tilbake, så kan jeg vurdere å sette meg opp. Herfra må jeg gjøre en ny vurdering. Enten så må jeg bli sittende her. Jeg kan også angripe herfra ved å bruke beinet mitt. Jeg legger vekten min på arm og fot. Så kan jeg bruke dette beinet til å angripe han fortsatt. Lurt å angripe svake punkter, som da er for eksempel knær. Et godt plassert spark i kneet kan sette han ut, eller i det minste gi meg nok tid til å komme meg opp. Hvis jeg finner meg selv liggende nede på rygg, så er det viktig at jeg ikke ligger flatt. Jeg må ikke ha beina i bakken, jeg må ikke ligge flatt på matta. Jeg må prøve å krumme ryggen min litt grann. Prøve å få en litt sånn vuggebevegelse, og bruke aktivt albuene mine i bakken for å kunne spinne meg rundt, slik at jeg hele tiden kan plassere meg rett foran angriperen. Hvis Stian her nå viser meg å gå rundt, så er det viktig at jeg kan følge etter, og ikke bli liggende, ikke få han bak meg på denne måten. Her er jeg veldig utsatt. Så jeg passer på at jeg hele tiden har beinene mine, som er hovedgarden vår, imellom angriperen og meg selv. Så vi er fortsatt her i en selvforsvarsposisjon, men Stian er for nærme meg, slik at jeg må legge meg tilbake og bruke beinene mine som forsvar. Jeg kan ikke her gjøre vurderingen at jeg kan sette meg opp. Her er jeg alt for utsatt for alt som han kan komme med. Så hvis han er så nærme, så må jeg legge meg tilbake og bruke beinene mine som forsvar. Her så kan vi angripe svake punkter, som fortrinnsvis er knær, skritt og rett og slett upkick i ansiktet. Hvis Stian her for eksempel faller på fristelsen å lene seg ned for å prøve å slå meg, så er dette her veldig tilgjengelig. Og alt her handler om å kunne forsvare seg, og jeg har hele tiden hendene mine også klar. Jeg har de klar for å bruke de albuene mine i bakken, for hvis Stian begynner å bevege seg rundt her nå, så er det viktig at jeg kan flytte meg etter han. Og da bruker jeg en kombinasjon av albuer. Jeg kan forankre meg på Stian. Så hvis han flytter seg for eksempel den veien her, så kan jeg følge etter han bare å forankre meg i hoftene hans. For å kunne gjøre det, så er det viktig at jeg ikke ligger flatt i bakken, med beina flatta i bakken, og rett og slett ryggen helt flatt i bakken her. Det er viktig at jeg får beina mine opp, og hvis han er så nærme at jeg kan, så vil jeg ha beina mine plassert på motstanderen min her. Det er viktig at jeg krummer ryggen min. Hvis jeg ligger helt flatt i bakken her nå, og Stian beveger seg rundt, og jeg prøver å forankre, så vil kroppen min ikke følge etter på samme måte. Hvis jeg heller krummer ryggen min, og prøver å tenke at jeg skal ligge som en snurrebass, som bare har et lite punkt ned på matta, så vil jeg enkelt kunne spinne rundt her. Igjen så handler det da om å vurdere, jeg vil komme meg opp fra den posisjonen. Jeg kan ikke ligge her og forsvare meg alt for lenge. Hele poenget er at jeg vil komme meg opp og vekk fra situasjonen. Så jeg vil prøve å se etter muligheten, enten i det jeg har angripet et kne, kanskje han trekker seg tilbake og fikk vondt, eller at jeg rett og slett bruker kraften fra beina mine. Jeg slipper da kanskje først litt inn, og hvis jeg har godt plassert foten min i hoftene, så kan jeg bruke det til å litt tilbake, før jeg setter meg opp. Kjapt opp i sittende posisjon. Her kan jeg fortsatt forsvare meg. Hvis han kommer med et velplassert spark her nå, så kan jeg fortsatt forsvare meg mens jeg reiser meg opp.